har kjørt Halvarsson mot Northug, og Northug kjører for fullt og blir fulgt av Harry, men dette er Petter Northug selv som vinner for første gang på ett år i et internasjonalt skirenn. Han setter det på plass, hele gjengen var aldri opp i spiss før det gjenstod 100 meter. Og verdens beste spurter er der igjen, Petter Northug, og leder Tour de Ski etter to etapper.